Ja. Så. Hvor lenge har dere drevet å ha dere? Når vi jobber sammen. Vi er bare venner. Ja, for noe tull, hæ? Jeg hører sånn her hippie-snakk. Så. Ta litt sånn poteter til du. Poteter? Ja, poteter. Der har du. Så. Nei! Uff! Kjulte. Ja. Ja. Oi, oi, oi. Så! Nå koser vi oss, hæ?